Det er jo han står frem. Hei og velkommen tilbake til meg. Som dere ser så har jeg flyttet i en ny leilighet oppe på loftet, så det er noe nytt. Jeg vil bare si hei. Det har ikke kommet noe fra meg på egentlig veldig lenge. Men det var en liten ting, bare en liten oppdatering jeg ville gjøre. Jeg ville bare si at jeg lever ennå. Beklager at jeg er så dårlig på å legge ut videoer, men hvis du vil se meg litt oftere, så finner du meg på twitch.tv/stoffermgaming. Så vil du finne meg der, og jeg er mye oftere innom der enn jeg er innom her på YouTube. Har litt med tid og sånn å gjøre, og jeg har egentlig ikke fått tid til å gjort alt på en gang. Man har en jobb, og man har flyttet nettopp, og det er mye frem og tilbake. Men det jeg skulle gjøre, det var å kåre vinneren på det her tastaturet som jeg hadde konkurranse på for en stund siden. Jeg er helt på nesten å glemme det, så beklager for det at det tok så lang tid. Vinneren av tastaturet ser vi her. Så gratulerer Katrine Jakobsen som vinner av dette her tastaturet. Så det du kan gjøre, det er å følge med på Facebook, på Stoffer M, så vil jeg skrive til deg der hvis jeg finner deg fram. Gratulerer med dette tastaturet. Håper det kommer godt med. Om du selv bruker den, eller om du gir det vekk til noen andre, det får være helt opp til deg selvfølgelig. Annet enn det, så er det vel egentlig ikke så veldig mye å si, egentlig. Eller er det det? Jo, selvfølgelig så skal vi til Oslo og se på Eminem den 30. juni. Yes! Selvfølgelig har jeg Golden Circle-billetter, så det blir så utrolig dette bra, herregud! Det blir nice! Så hvis du skal, du også, så er det bare å si, hallais! Og så kjører vi en meetup. Jeg tenkte jeg skal fære noen dager før, for jeg har en del business-greier å gjøre ferdig. Så blir jeg å vlogge litt, jeg og min kompis Jim, Christian Ellingsen, vi blir å fære begge to. Så hvis noen har lyst til å si hei til en gammel skjetten sjel fra Bodø, så er det bare å si ifra. Det blir vlogging, det blir kos, det blir skøy, og det blir selvfølgelig Eminem. Altså, det blir så bra. Jeg gleder meg som en liten unge. Herregud, hvor bra det blir! Ja! Det blir drit nice! Altså, dere ser nå. Og dere ser nå her. Jeg er glad i Eminem. Det er mye jeg er glad i. Nei, nå var det Eminem vi snakket om. Har du lyst til å møte meg i Oslo, så er jeg i Oslo fra den 27. til den 31. Eller blir det vel den 1. 27. til søndagen etter konserten. Så hvis du har tid, hvis du har lyst, så er det bare å holde at me, så fikser vi det. Uansett, det her var bare en liten kort oppdatering om at jeg faktisk ennå lever. Jeg lever! Ja! Så får vi se. Jeg har veldig mye å gjøre for tiden, så det er vanskelig å få gjort alt jeg har lyst til. Men uansett, har du lyst til å se meg litt oftere, så er jeg på, som sagt, på Twitch under Stoffer M Gaming. Så gjerne kom innom der og si hei. Jeg prøver å være der en x antall ganger i uka. Så, det var meg. Håper vi ses igjen veldig snart. Vi snakkes.